jeg har spurt meg mange ganger, hvorfor Gud? Hvorfor skjedde dette her? Det har jeg gjort. Så jeg har hatt veldig mange hvorfor. Ja. Det er lyset, mann. Jeg har ikke en drikk. Altså, sånn som jeg har ikke grinet siden pappa kom bort. Men jeg har vært ganske bitter. Jeg kan ikke skjønne hvorfor Gud, hvordan Gud har råd til å gjøre noe sånt. Men ryktene florerte jo i bøtter og spann. Men det var tøft, spesielt for mamma, tror jeg. Vi hadde jo satt seg alt på Afrika. Vi skulle være der resten av livet vårt. Vi tenkte ikke på noe. Og det har jo ligget der i 29 år, da. Ja, det tror jeg. Så hvis det ligger noe der, så håper jeg at vi finner det. Det er ikke noe spasertur. Jeg heter Willy, og akkurat nå befinner jeg meg i Kongo. Mine to brødre og jeg er tre dagsmarsjer inn i junglen. Vi leter etter pappa. Vi finner ikke guiden vår. Pappa forsvant i et småfly i dette området for 29 år siden. Siden den gang har vi levd i uvisshet om hva som skjedde. Hverken pappa eller flyet har kommet til rette. Han var alt, Willy. Søndagene preka han, og uka så jobba han, og alt dette. Så han var alt mulig. Det var han. Han var misjonær. Det vil jeg si, det var kanskje det første. Men flygere, vet du, det var jo hans drøm helt fra han var ung. At han skulle få et fly. Savnet etter pappa er stort, og jeg skulle ønske han kunne se meg nå, når jeg fører arven videre. Mine lidenskaper ligger tett opp til det pappa elsket mest av alt. Flygingen og misjonen. Etter alle disse årene har vi fortsatt mange ubesvarte bønner. Enda kan jeg si at jeg har et spørsmål. Hvorfor skjedde dette der når vi hadde... Ja, gitt oss for å være i Kongo og for å arbeide der. Og hvorfor skulle det skje da? Vi sto opp et rikt arbeid. Den lørdagen han ble borte, på mandagen da, skulle vi kjøre til Tjad med et fullt fly med traktater som skulle legges igjen der oppe, som skulle deles ut der oppe. Det ble det ikke noe. Selv var jeg 15 år den 24. august 1974. Dagen da pappa tok av fra Kavumo flyplass. Dagen da regntiden alt for tidlig overrasket det østlige Kongo med tropisk storm og et stummende mørke. Ja, det går ikke an å beskrive det. Hva er det som kommer der ute? For det blir helt svart. Det var det også i boka, og da skjønte vi det at det var jo over hele da. Og vi skjønte jo det at den ikke kanskje klarte å komme gjennom det der. Og han skulle ha vært hjemme sånn ved 2-3-tiden, og da begynte vi å vente. Men når det ikke kom da, så jo at det ble verre og verre. Det ble mørkere og mørkere og uverre. Så ble det mørkt. Og da skjønte vi jo det at han ikke kom den kvelden, men vi trodde kanskje han hadde nødlandet. For det sa han ofte at hvis jeg ikke kommer hjem, så må dere ikke bli redd, for da nødlander jeg et sted. Vi visste at han var en god flyver, og at han kunne sette ned flyet nær seg hvor som helst, og... At han aldri tok sjanser, og derfor var vi ikke bekymret helt enkelt. Vi lurte på bare på hvor han hadde landet, vi. Ikke om han hadde klart å lande. Pappa hadde med seg passasjerer i flyet. En kongolesisk kvinne og hennes baby. Alle ble de spoles borte, og vi fikk tips fra de som mente de hadde sett en hvit mann og en sort kvinne inne i junglen. Men pappa kunne umulig ha stukket av med en annen dame. Noen hevdet også at pappa hadde blitt kidnappet av opprørsgeriljaen, og dermed blitt tvunget til å utdanne piloter inne i junglen. Åh, det var forferdelig.
Det går vel kanskje ikke an å beskrive det. For ja, den uvissheten så at vi ikke visste noen ting. Det var jo ofte at det gikk ned fly, sånn, det var jo det. Jeg husker jo, det var jo god stund før, så var det en kamerat av Martin som ble borte i flyet. Og han var ute på leting, husker jeg, hver dag. Og så sa jeg til en lørdag, skal du ikke være hjemme i dag? Nei, sånn, jeg må ut og lete. Og hvis jeg kommer bort en gang i jungelen, så er du nok glad at noen leter etter meg, sånn. Det husker jeg så godt. Jeg husker når vi fløy innover disse jungelområdene inn i Marmara-området, så husker jeg at vi satt og så ned. Og disse svære tropiske trærne, de var jo som kjøttetende planter på en måte. Så hvis du landet ned i der med et fly, så gjorde bare trærne sånn, og så slukte de det. Så ble det da skapt et rykte om at et fly hadde blitt skutt ned i det de hadde forsøkt å lande i en landsby. Og på det ryktet så kjørte vi da innover en dag, jeg også. Misjonær Haugen. Vi kjørte innover med en Land Rover, og jeg måtte da ha med soldater, så jeg hadde en soldat der og en soldat der, og to bak med hver sine maskingevær og peken inn i jungelen. Men jeg tenkte på det etterpå når vi kjørte innover der. Vi kom jo med i krabbegir, så hadde vi hatt noen liggende i jungelen, så hadde de jo pepper oss. Så i etterkant så tenkte jeg på at det var jo galskap egentlig det vi gjorde. Men vi gjorde det for å finne Martin og for å sjekke det ryktet. Men vi forstod at det ryktet, det var fabrikert. Så vi trakk vel den konklusjonen at han var kommet inn over i dette Mau Mau-området. Og at han visste jo da at hvor alle flystripene der inne lå. Så vårt håp var at han hadde funnet en av disse flystripene og kunne lande der. Jeg snakket med en kommandant i Kalonge, og da fortalte han kommandanten at han husker at han hadde landet en hvit mann med en dame og en liten gutt på flyplassen i Hevabora, der Kabila var leder. Og etter at han hadde kranglet en god stund, han hadde tatt med seg dame og ungen, og historien sier jo at Kabila gifta seg med dame. Og at han hadde fått lov til å ta det av, og i den tok av så skrøt jeg meg ned, og så datte han ned i Tanganyika sjøen. Så vi følte oss jo egentlig ganske sikre på at det var det flyet. Mm. Så vi hadde veldig lyst til å snakke med president Kabila, da. Men han ble jo tatt av dager før vi rakk det. Mm. Willy og Trond og alle de andre, de holdt seg jo til ryktene som kom. Selvfølgelig så vil du tro på det, for du håpet jo, ikke sant? Det var tragiske dager. Jeg var selv med på å lete etter pappa langt inne i junglen. Vi fant hele 8 fly, men ingen av dem var det vi lette etter. Trond, som var 6 år den gangen, hjalp også til på sin egen måte. Jeg husker vi skulle rive en sånn, det var et hus eller en garasje eller noe sånt, som stod litt over huset. Som vi rev, og da fikk jeg det takåsene der. Da bygde jeg et fly, og så hadde jeg en gammel sånn VHF-sender som ikke hadde virket på. Med telefonrør på? Ja. Som jeg installerte i flyet og greia å få være med på. Det verste av alt er at jeg fikk jo det innfødtet til å bære meg rundt. Ja, så da får jeg fly rundt da, vet du. Fly rundt og snakket i fonien og letet etter pappa. Norske medier fulgte mysteriet i mange år. Pappas fly, LNBIS, var det eneste norske flyet som aldri kom til rette. Spesielt ivrig på å løse gåten var avdøde journalist Fredrik Schander. Jeg husker godt at jeg fikk være med og lansere hans bok om pappas forsvinning. Jeg har nå overtatt pennen for å skrive det forhåpentligvis siste kapitlet i pappas historie. Sommeren 2003, 29 år etter forsvinningen, kom det nok et tips om at det var sett et fly likt det pappa hadde fløyet midt inne i opprørsområdet. Til tross for at dette befant seg 3 dagsmarsjer inne i tettvokst jungel, bestemte vi oss for å gjøre et siste forsøk på å få svar på gåten rundt pappas forsvinning. Vi satte oss på flyet til Afrika, og hele familien vendte tilbake til vårt gamle hjemland, Kongo. Min bror Knut har sukkersyke og ville derfor ikke bli med oss på selve ekspedisjonen inn i jungelen. Og kvinner er fritt vilt blant soldater, og vi ville ikke utsette mamma og min søster Rode for en slik farefull ekspedisjon.
Om de hadde funnet flyet, så var det med skrekkblandet fryd vi ankom Afrika. Hva med pappa? Om han var død eller levende, så ville vi ha han med oss hjem til Norge. Vi skal jo kanskje til Kasima i morgen da, og så se på den minnesten som er satt opp der oppe. De andre vil også opp og se den, for siste gang. Vi kommer ikke til å reise ut hit mer enn nå. Mm. Jeg er vel kanskje en av de som har vært mest bitter av søskene. Men jeg håper det går over nå. Så håper jeg vi får en grav i Trondheim. For det savner i hvert fall jeg. Tjana! Bukavu ligger like inntil grensen til Rwanda helt øst i Kongo. Gjensynet med våre åndelige søsken er en stor oppmuntring til tross for vårt spesielle oppdrag. Mange trodde vi var kommet tilbake for å misjonere, siden nyheten om funnet av flyet ikke var offentliggjort av frykt for at noen skulle nå målet før oss. Ja, velkommen til oss! Vi er glad de var her. Ja. Ja, dette er Afrika. Så stort som overhovedet mulig. Med kortesje og tuting og synging og alt sammen. Skikkelig artig. Kivu-provinsen blir gjerne kalt for Afrikas perle. Og den gangen vi vokste opp her, så var det vakre avenyer og prangende hus etter belgierne. Og byen Bukavu var et fasjonabelt sted å bo. I dag er asfalten borte, og veiene en prøvelse. Jeg tenker på hvor fint det var. Oi, oi. På det meste var det 40 misjonærer fra norske pinsemyndigheter i Kongo samtidig. En av de mest aktive misjonsstasjonene lå 2 timers kjøretur sør for Bukavu. Oi, oi. Det er sugar driving her, nå skal vi ha litt sukkerrør. Det er bare å skrelle av skallet, og så er det bare å ta seg en bit. Kjempe opp! I Kasiba eksisterer fortsatt sykehuset og misjonssenteret som den norske legen og misjonæren Osvald Olien bygde opp. Han var en god venn og kollega av mamma og pappa. Han var også fødselshjelper for min bror Knut for 42 år siden. Det er helt sjanglende. Ja, jeg har fått huset borti der. Av denne damen her. My mother. Velkommen til Kasiba. Det er en barndomsvenn jeg vokste opp sammen. Foreldrene hans var den som startet arbeidet med mamma og pappa opp i Kalonge. Så vi vokste opp helt ifra bittesmå. Nei, vi er sånn brødre, vi er sånn det. Pappa og mamma tok oss med til Kongo i 1960. Vi befant oss plutselig i et av verdens mest urolige konfliktområder. Etter at Belgia avsluttet sitt koloniherredømme, utviklet situasjonen seg til et vepsebol. Rivaliserende styrker sloss om makten, og tusener ble slaktet. Midt i konfliktene skulle pappa misjonere. Det er jo ikke få ganger han har vært tatt til fange i opprørsområder. Og det er ikke få ganger han har blitt stoppet på bomstasjoner. Og sitte og skøye og prate og gitt dem kulepenner for å komme løs. Og han har brukt timer han, på sånne plasser og klart å komme seg ut av situasjoner. Som jeg var vitne til nå i forrige dagen, så fikk jeg jo det sørgelige syn å se at de skjøt ned over 50 stykker mens jeg stod og så på det. De stoppet meg, og jeg ble arrestert av soldatene. Men da jeg fikk se at de kom med sårede soldater, så grep jeg sjansen til å komme meg bort derifra,
Så jeg ba dem da om å få lov til å dra med til sykehuset med to av deres sårede. Og jeg fikk da i min landrover to sårede soldater som var helt opphugget. Deres, den enes hode var som en kjøttkake. Og jeg fikk da linnet et lommetørkle omkring og kjørte ham til sykehuset i Bukavu. Vårt arbeid i Kongo fikk fort et nytt perspektiv da tusenvis av flyktninger strømmet over grensen fra Rwanda i 1961. De hadde folkemord i Rwanda både på 30-tallet, 60-tallet og 90-tallet. Så cirka 30 års mellomrom hele tiden. Sykehus de har. Og det er tutsiene som kommer da. Det er dem som er lederne der borte som blir hevet. Ja. Eller må rømme for å ikke bli drept. Den første gangen vi kom i kontakt med Watutsi-flyktningene, det var i et hus like utenfor Bukavu, som var overgitt, eller belger var reist derifra. Og det var faktisk bare ruiner igjen, efter at banditer hadde ødelagt det. Og i det huset var det da samlet ca. 1700 nå. Vi forsøkte da å få myndighetene oppmerksom på disse flyktningene, og det var ikke akkurat så lett, for de kongolesiske myndighetene ville ikke ha noe med problemet å gjøre. Pappa fikk ansvaret for 10 000 flyktninger i landsbyen Kalonge. Tutsiene oppkalte selv hovedgaten for Avenue Martin til ære for Martin Ludvigsen. Jeg har ofte beundret pappa for hans mot til å ta ansvar for så mange mennesker. Han tvang dem til å bevare sin verdighet og tro på eget arbeid. Han tvang dem til å se på seg selv som nyttige og verdifulle. Mamma hjalp til som hjelpepleier, og sammen lokket de tutsiene ut av apatien som så ofte preger krigsdrette mennesker. Det var langsiktig tenkt i en verden der man ikke visste om man levde neste dag. I Kasiba reiste vi en minnestøtte etter pappa i mangel av en grav å gå til. Nå er det 24 år siden jeg sist besøkte denne plassen. Jeg blir 42 og 46 når han forsvant. Hva verden har gjort med livet mitt. I forhold. Han levde virkelig 46 år. Jeg synes vi har gjort et forsøk i hvert fall på å bære arven til pappa videre. Bære gløden for evangeliet og Jesus videre. Og gløden for dette folket som har lidt kanskje mer enn de fleste folk i verden. Vet du at jeg kjøpte mopeden min i i 78, så fikk jeg motorshop, fikk ikke i gang sykehjem. Og skjønte ikke hva som var lærlig, jeg husker jeg ble så sint. At han omtrent sparket til sykehjem og gikk inn. Så slappet han ned på musikk. Og så virket ikke kassesbjørn. Så ble jeg bare enda mer sint. Og så gikk jeg opp på stua, husker jeg la meg. Så sovnet jeg, og så drømmer jeg at pappa kom tilbake. Og hilser på oss, så går bort til meg, og så tar meg til siden og sier han, Knut, fem på mopeden din. Ja, patentstiften å hoppe av. Dere er kontakt. Og på kassespilleren min så er det lydhodeledningen som har ramlet av. Så jeg må ta ut og lodde på lydet på nytt. Og jeg våkna, husker jeg var dyvåd og svett. Og det som skjedde etter i drømmen var at han hoppet. Han datt mot en fjellskrent, og så døde han, så vokta han.
Og i en merkelig grunn så gjorde jeg det som pappa sa. Mopeden startet. Kassebjørn virket. Det var vel en som fikk kortet sist sammen med pappa. Men noen ting husker jeg. Og mye har jeg fått fortalt og lest. Og jeg tror absolutt vi har noen ting å leve opp til, et forbilde. Men den som den virkelig helt med det, mamma. Du har tatt av oss på en veldig fin måte. Og selv om jeg husker at vi kanskje hadde ikke mest penger og mest tinger og sånn, men vi savnet aldri noen ting. Så vi hadde en god fest, mamma. En god fest. Det hadde vi. Og jeg synes det er viktig at du får høre det nå. Mens du enda er blant oss. At vi har satt pris på det. Han sa jo klart ifra han som hadde vært her, så fant fordi at det var ikke noe farlige dyr ute der. Men som jeg sa til han, så er jo ikke det vi er redd for. Dyrene, de blir skremt. Men det er verre med de menneskene som ikke er helt så stole på, ja. Ja, som jeg stusset faktisk da jeg sa menneskene, når jeg hører hva de gjør, altså. Ja. Det er helt utrolige historier som går ut her, altså. Det er dyr, altså. En saftig roastbeefsteik. En skikkelig god søndagsmiddag. Det er søndagsmiddag. Se også hvordan du kan lage enkle forretter. Nå skal vi lage carpaccio på rev. Best, jeg vet. Og bli med på honningsanking. Det er tid for mat tirsdag klokken 20. Vi er jo ganske forbøyste langt ut i svarte stavregakene nå. Det har jo lukket der i 29 år, da. Så hvis det ligger noe der, så håper jeg at vi finner det. Det er ikke noen spassertur. Hallo. Jambu Buana. Jambu Sarna. Abari. Nei, må du ikke gå her. Nå er dagen kommet. Ja, nå er dagen kommet. Og magen merkes. Ja, vel? Før vi drar? Før vi drar. Nå gleder han seg. Ja, vel? Han er nok litt spent. Det skal bli moro ute i bussen her. Ja, det håper jeg. Det blir nok stritt, men det skal bli moro. Nå skal vi inn i en buss som er stappfull av folk. Og dra til flyplassen. Og så får vi se hva som skjer. Sammen med brødrene mine, Oddbjørn og Trond, er jeg på vei inn i Kongos jungel. Vi skal lete etter pappa som forsvant fra familien da han tok av fra en liten flystripe i Kongo i 1974. Det lille Cessna-flyet kom inn i en kraftig tropestorm. Siden har vi aldri funnet noe flyvrak. C-130
Sist sommer fikk vi et konkret tips om at noen hadde oppdaget flyet. Og vi er nå på vei fra Bukavu til gullgraverlandsbyen Kamituga. Der venter over 30 timers strabasiøs fottur inn til målet. Ekspedisjonen vil vare i 11 dager, inklusiv all venting og forhandlinger med de forskjellige militære grupperingene. Så det virker som han har prøvd å komme seg langs fjellkjeden her for å komme seg inn til Bujumbura. Vi ble fortalt hvilke farer og utfordringer vi ville møte på vår vei. Av mannen som lever av å jakte på villsvin og apekatter inne i jungelen. Han fortalte oss at de største farene er soldatene. Vi skal inn i et lukket guerillaområde der vi må ha tillatelse for å komme inn. Og kun de som kan swahili blir anbefalt å reise, og journalister har ingen adgang. Vi ventet i 3 dager i Kamituga på en bekreftelse fra Mai Mai-guerillaen inne i jungelen. Vi har et håp nå om at vi skal få lov til å gå i morgen klokka 9. Vi har fått tillatelse fra inngjennom, fra den som han som leder guerillastyrkene inni der. Og her går det opp og ned, og vi må gå rundt og frem og tilbake, så det blir en bra tur. Jeg tror ikke vi skal være redd for at vi skal komme frem til utvil. Jeg skal klare det, gutte. Om jeg så skal krabbe litt siste veka, så skal jeg klare det. Tillatelsen var i orden, men gjaldt kun oss 3 brødre og våre bærere. Vi måtte derfor dra inn i jungelen uten TV-team. I Kamituga sluttet veiene, og jungelen er også så tettvokst at det er umulig å lande med helikopter. Og menigheter i det østlige Kongo. Det var kanskje derfor de gjorde så stor stas på oss da vi ankom vårt første stoppested, Safina. Jeg kommer halvveis dit vi skal i dag. Ja. Og det skal jeg si deg at jeg er glad for at jeg ikke bærer sekken min, altså. Ja, det gikk... Jeg tror jeg ikke hadde greit. Det var bratt. Fire dager. Og jeg har glemt vaskepluten. Så nå har jeg akkurat skylt opp den underbuksa som jeg tok av meg. Og brukt den som vaskeklut. Så det er helt utrolig. Ok, Willy, hvis du ikke skal skremme vannet av damene i Norge, så får du det. Ja, Bjørn. Ja, vet du hva skal bli? Det er gutta som kan jo stille seg ut. Spørs om den får små, da. Se den høyden nå. Er du våken nå, Bjørn? Jeg er våken. Jeg har ikke sovet i natt. Nei, jeg sover i 20 minutter før. Denne dagen dukket de opp. En etter en ut av intet langs de kronglete stiene. De beryktede Mai Mai-krigerne skulle geleide oss gjennom deres territorier. Og foran og bak oss inntok de sine posisjoner. Nå går vi nedover i jungel her. Og vi har eskort fra 4-5 soldater fra, hva skal vi kalle dem for nå, en av bandene her. Jeg kan ikke filme så veldig mye, for jeg fikk ikke lov av soldatene å ta det, men vi kan jo ta litt. Hvis jeg bare går her, så låter det som ingenting. Det ser ut som uskyldig små unger. En av de gutta her var knyttet mer enn 12 år, altså. Så 13 år.
Det viste seg fort at i stedet for å føre oss til flyet, så tok de oss direkte med til krigernes hovedkvarter. Der ble vi anholdt av den fryktede sjefen for den 7. brigade, kommandant Alunda. Litt senere på dagen skjøt han to av sine egne soldater, fordi de drepte en kvinne uten grunn. I dag så ble vi vekk klokka 8, hvor vi gikk inn i kirka her, og da kom det militær igjen. Og vi satt i forhør da, i halvannen time, tenker jeg. Og vi skulle fortelle alt om hvorfor vi var her, hva vi skulle gjøre, hvem som hadde gitt oss lov til å komme inn hit, hva vi hadde med oss, og så videre, og så videre. Kommandant Alunda står øverst på drapslisten til de andre militære grupperingene i området. Og de fredsbevarende FN-styrkene i Bukavu ville misunnt oss sjansen til å få ham i tale. Men vi hadde en utfordring. Han ville nekte oss å gå videre. Først skulle han ha $3,000. $3,000. Men det har vi prøvd å få ned til $1,300. Vi visste at det skulle bli $1,000. Og det var greit. Men nå ville han ha 3,000, så har vi gått opp til 1,300. Så skal vi forsøke å forhandle med det. Jeg håper at det går bra. Hvis vi kommer på kant med disse gutta her, så er vi ferdige. Vi har jo egentlig hatt mer spenning enn vi har visst om da. Ja, ja. Det fikk vi vite i dag, at de hadde fengslet både forstanderen og andre distriktssjefen. Ja, når vi la oss der, så ble det et himla bråk utenfor. Da hørte de krangle, og så det sto etter utenfor der. Og da visste det seg at det var en kongoleser, da, en mann herfra, som ønsket rwandeserne dit pepperen gror. De sier jo her at det var bare tilfellighet at, det ikke ble løsnet skudd. Og da hadde det vært livsfarlig. Ja. For da skyter de, og da springer folk til skogs, og så går de inn og stjeler alt som er. Vi hadde ikke sprunget. Jeg var så sliten da, så jeg trodde jeg klarte å sprunge. Det er så mye opp og ned at det er helt forferdelig. Det går rett ned og rett opp. Vi må stoppe hver tredje, femte, ja. Femte, sjette meter, så klarer vi å puste. Så tungt det er. Jeg er litt mer oppegående i dag. Jeg har fått igjen kreftene, hadde vilt litt. Skulle gjerne gått videre i dag. Vi hadde jo hoppet på det, men de klarte jo å lage en masse bråk om det også. Jeg ligger og kjeder meg. Skulle gjerne hatt noe gjort, ja. Men det går bra. Jeg har hatt litt vondt i magen. Litt sånn diarré og sånn. Den begynner å bli bedre nå. Den lokale maten her er ikke helt det som frister meg, men vi lever nå på den. Jeg spiser stort sett bare ris og saus og bananer, sånn at jeg klarer ikke det kjøttet. Mens jeg blir holdt igjen av kommandant Alunda, sørget våre bærer i alle fall å skaffe nok niste til de resterende dagene i jungelen. Råvarene var så ferske at de kunne gå på egen hånd. Er det flere geiter? Ja, to geiter. Det er en sau. Denne kvelden fikk vi vite at vi kunne fortsette neste dag. Våre bærere feiret med sang ut i natten. Jeg har stilt det stakkars tærene mine, for vi skal ut på tur. Nå skal vi opp til flyet. Klokka er kvart over fire. Midt på noe. Da får du i hvert fall baska seg litt rann i ansiktet. Nå så du våken ut. Ja, det er jeg skikkelig. Vil du ha det lyset, Merle? Ja. Jeg ser ikke en dritt. Endelig. Dagen var kommet til alle spørsmål. Skulle få sitt svar etter 29 år i uvisshet. Det går i mørket. Stille og greit. Opp og ned og daler det. Gjennom hjørnet til elver. Sett meg! Interesse. Fikk du med deg sånn? Jeg er gjennomåt, jeg har børn. Jeg er gjennomåt, jeg. Forskjell på fort. Jeg er i ganske bra form.
Jeg har holdt på å gjøre i buksa. Igjen. How are you, boy? Sorry. Oh. Men en gjerpår inn. Kommandant Alunda hadde gitt oss en umulig oppgave. Vi måtte finne flyet, utføre oppdraget og returnere til hans hovedkvarter innen solnedgang. Vi var nå under hans beskyttelse, og Alunda likte dårlig tanken på at han kunne få skylden dersom hans fiender tok livet av oss. Lite visste vi om at beina og kroppen denne dagen hadde 18 timer foran seg. Går det bra, Willy? Ja. Det var litt forbigående gammel høne jeg spiste deg. Nå er det like før vi kommer inn til flyet. Bare noen minutter igjen. En stor spenning. Nå er vi bare på andre siden av den fjellet man ligger. Nå skal vi opp den åsen her, den fjellet her, og så er det 10 meter ned på andre siden. Så er det der. Det er en del at du må starte. Ja. Tilbake, sent jeg. Jeg hopper ned klispen. Ja, og sånt. Hvor lenge har vi gått med reita? Time? Halvannen time? Jeg er ikke helt sikker da, for jungelen er jo håkløst å finne. Så jeg tar og leter litt nå. Sjekk hvem som det ligger i området her. Så får vi se. Satse på at den finner. De har funnet blie, sier de. Høres ut på han som fyren som leter i hvert fall. Mens vi finner ikke veien ut herfra. Enoch! Vi finner ikke guiden vår. Nå hører vi at han har funnet deg borte her. Åh, men Gud, det er så lang tid jeg er borte da. Ja, men han... Ja. Vi hører han borte her. Men å finne veien dit da. Det er fullt av liame her. Som alt hengt av. Du snubler hele tiden. Hallo! Ja, bra gutter. Litt slitten, men det her er bra. Åh, jeg tok å gå i skrått til deg. Kjem! Nå går det bare på trass, altså. Sånn går jeg på den. Nå er vi like nære til meg. Der. Der ser vi deg. Her ser vi, gutter. Der er vingen oppe, gutter. Her ser vi flyvraket. Se propellen da. Han gjorde det skikkelig når han først gjorde det. Det er snakk om sudden death, altså, men det her er... Der står det Norrøna fly på. Det står der enda. Willy! Her! Her er cockpiten. Se her da, hele dashbordet. Throttlen er helt bom, altså. Propellerpitch er i bånd, mixture rig er i bånd. Den er tom på den ene, men jeg har kvart tank på den andre, hvis det stemmer. Han har gått inn med full gass. Han kan umulig ha visst hvor han var. Stakkars. Det så ut som om flyet hadde truffet et av de høye trærne, før det styrtet mot bakken. Flydelene fant de spredt utover et område, stort som en fotballbane.
Skjeletter etter både dyr og mennesker råtner i løpet av noen tiår i den syreholdige luften i de afrikanske skogene. Her er det mer klær, da. Er det? Er det mer klær der? Kan jeg gi det? Så er jeg ikke. Her er klær etter det. Antagelig etter en kvinne. Og barnet. Men hvor var pappa? Vi begynte å grave. Trond! Trond! Her finner vi noen klær. Gutter, kom og se, ja! Kom da! Se! Ni pantalo. Dette kan altså være langbuksa til pappa. Verktøy til pappa. Ja, det der er skjorta. Skal vi få oss en stille stund? Nå er jeg varm. Skal vi, vi tar det her, ikke vi? Ja, vi gjør det her. Vi må jo si først at vi har letet i over 2 timer før vi fant fly. Selv om vi visste hvor det lå. Så at den aldri har funnet det, er jo overhovedet ikke noe rart. Nei. Det finnes jo ikke sikt opp i hele tatt. Det er som en grøt, alt sammen. Så av alle ugjennomtrengelige områder det gikk an å ramle inn i, så var dette det verste, altså. Foreløpig konklusjon, da. Det må være at han rett og slett visste ikke hvor han var, altså. Komme inn for lavt, rett og slett. Ja. I forhold til hva han hadde trodd han hadde lugget plutselig så av skogen i. Mm. Det ligger jo på en høyde. Ja. Vi er på 1600 meter, ikke sant? Ja, for det er fantastisk. Men vi vil gjerne minnes. Pappa. Vi forsøker å hedre ditt minne. Vi har orket å gå inn hit. Han nå. Vi skulle ønske at mamma rodde og Knut kunne vært. Jeg takker Gud for at hun ikke ble det. Det er verst. Ja, det har vært slitsomt. Ja, jeg vet at mor og far de bar en sjel til livets vann. Og jeg takker Gud for at hun ikke ble det. Jesus. Vi lyser fred over fars minne. Vi vet syndelig godt at han har det veldig godt hjemme, at vi skal ses igjen. Utslitt, men lettet over å ha fått svar på nesten 30 års bønner, kunne vi ta fatt på hjemturen. Men solen gikk ned før vi rakk å overholde vår avtale med kommandant Alunda, og i 5 timer med stummende mørke snublet vi oss tilbake gjennom den tette junglen. Etter 18,5 timer den dagen viste kommandanten oss nåde og ga oss fri passasje tilbake til sivilisasjonen. Det ligger skjorta over seg. Det er akkurat sånn som det lukter ut i jorden. Okay. Jeg ser kragen. Jo, du ser at det er... Ja, det er ikke tvil. Buksa, det var den vi fant først. Ja, det er nok riktig. Det er jo pappa vi har her også. Egentlig. Ja, det er i hvert fall nærmest. Det er jo det meste vi kan få, han dere her. Fortsatt knappa igjen. Knappa igjen, tror du.
Han ble liggende, han, og så dro det over. Så, men, så råkner han fryktelig fort, da. Det er veldig, vet du. Det er forrådningsprosesset til unge. Ja. Og de sier det at selv bein blir spist opp, altså. Men det vi ser her, den jorda og det støvet som er her, det er jo resten av pappa, altså. Det er pappa, det, ja. Det er i hvert fall ingen tvil. Det er det ikke. Neste søndag sender vi dokumentaren Gull, røkelse og mekka om lille Vetti, som har sittet 4,5 år i kirkeasyl i Elverøy kirke i Troms. Vi møter den unge hinduen og hans norske reservemamma Kari Nøstedal på 76 år. Hos takk.